Velkommen til Lars og Frode snakker om musikk, som er en podcast for deg som setter pris på å høre engasjerte og positive samtaler om musikk, gjerne med en morsom liste som utgangspunkt. Vi er to musikkelskere som snakker om musikk vi først og fremst liker, og noen ganger musikk vi ikke liker, på et ganske forsvinnende tynt kompetansegrunnlag. Målet vårt er å ha det hyggelig med musikk uten å spille for det, for det ville jo blitt alt for dyrt. Og kanskje kan det tyr nysgjerrigheten din. Vi er altså ingen eksperter på musikk, men vi har et ganske bevisst forhold til det, Lars. Så før vi går på dagens tema, så kanskje du kan si litt kort om hvem du er, og så kan jeg gjøre det samme, sånn at lytterne får et visst inntrykk av hvor vi kommer fra, og hva de kan forvente av type musikk. Ja, visst. Det er jo sånn at jeg er jo født i 79, så jeg kom inn på musikken tidlig 90-tall, så jeg er grønsj. Og så har jeg glidd hardere og hardere fra den tid, og videre og videre. Sånn at jeg er hiphop, jeg er en del jazz, ikke det sånn crazy jazz, men sånn du kan, hvis du kan nikke takta jazz. Men primært rock'n'roll, og veldig, veldig glad i å gå på konsert. Kan ikke namedroppe all verdens av hverken folk eller album eller oppskøne ting, men har vel, som du sier, et bevisst forhold til det, og vet hva som er bra og hva som er dårlig. Punktum. Du også? Ja. Jeg er da født i 74, så da skjønner man jo at jeg er et 80-tallsbarn, litt mer enn hva du er. Så formative år er jo liksom popmusikk, så sagt, fra 80-tallet, og så blir det hårmetall og sånne ting, og så blir det hardere og hardere musikk utover 90-tallet, og så blir det mer fuzz-pop, fuzz-gitar, litt punk, mer punk, litt hardcore, oppdager prog, og så blir det jaggu mer jazz på meg også, og hiphop kan jeg plutselig begynne å like jeg også. Så det har, som du sier, det har gått fra veldig smalt til utover, og så har jeg beholdt en sånn viss stolthet i å ikke slutte å høre på ny musikk. Det betyr ikke at jeg hører så veldig mye på moderne popmusikk nødvendigvis, jeg gjør jo det også, men jeg hører på ny musikk som produseres i inneværende år. Det synes jeg er veldig spennende å finne ny musikk. Så det blir litt hardt, men det blir også mykt, for jeg er veldig glad i god popmusikk, eller god poplåt. Ja. Og det er jo nettopp det. Og jeg tror faktisk det at alle som er glad i hard musikk, hvis du bryter ned en hard musikklåt, så ligger det veldig ofte en nydelig popmelodi i bånd der, som de bare har jossa det til og lagd et sånt monster. Men inni der så ligger det sånn nydelig. Så å sitte og si at nei, jeg liker bare hard rock, så pop er noe dusteri. Nei, det er ikke for meg altså. Så jeg er helt enig med deg, Frode. Det å nyte den gode musikken og være nysgjerrig, det er jo det som kan kjenne til oss begge, tror jeg.